Ja, kjære alle sammen, velkommen til dette webinaret om evalueringsprogrammet og bruk av kunnskap i bistandsforvaltningen. Vi er så heldige å ha med oss Bergljot Baklien, Ole Jakob Sending og Bård Vegard Solhjell på dette webinaret. Bergljot er en av nestorene i norsk evalueringsforskning og er nå pensjonert forsker tilknyttet Folkehelseinstituttet. Ole Jakob er forskningssjef ved NUPI og er en av de som har initiert og brukt forskning inn mot både utenriks- og bistandsforvaltningen i en rekke år. Bård Vegard har i sine tidligere roller som samfunnsdebattant og politiker vært veldig opptatt av bruk av evidens inn i beslutningsprosesser. Og det er jeg helt sikker på kommer til å prege hans nåværende jobb som direktør i Norad også. Programmet for dette webinaret er at jeg først skal si noen ord fra et evalueringsperspektiv, med en særlig fokus på det nye evalueringsprogrammet som lanseres på våre hjemmesider i dag. Både i norsk og engelsk versjon, så her kan dere gå inn og se nærmere på hva vi planlegger å evaluere de neste årene. Deretter så vil Bergljot, Ole Jakob og Bård Vegard komme med noen refleksjoner om bruk av kunnskap fra sine perspektiver. Og så vil vi åpne for at dere som følger webinaret fra forskjellige medier på nett kan sende inn kommentarer ved å bruke Q&A-funksjonen som dere finner på skjermen et eller annet sted. Dere kan også sende en melding til administratorene, Kjersti og Ragnhild, som er behjelpelig hvis dere skulle ha noen spørsmål eller problemer underveis. Dere kan også begynne å legge inn spørsmålene i Q&A-funksjonen etter hvert som vi gjør presentasjonene. Men vi skal altså gjøre presentasjonene fortløpende ved at jeg først sier noe, og så er det Bergljot, Ole Jakob og Bård Vegard. Jeg skal også prøve å bruke en presentasjon ut fra mine kommentarer. Dette er altså en test og et forsøk fra oss alle sammen, så vi ser frem til å gjennomføre seminaret og ta sikte på å slutte klokken 15.00. Så da begynner vi med mine kommentarer. Min tilnærming til bruk av kunnskap er altså fra et evalueringsståsted. Evaluering og bruk henger nøye sammen. Hensikten med evalueringsvirksomheten er nettopp at det som kommer ut av evalueringene skal brukes av noen andre enn de som gjennomfører dem. Dessverre er det ikke alltid det som skjer, i hvert fall ikke på en systematisk måte. Og det kan være mange grunner til det. Evalueringene kan oppleves som irrelevante, være av dårlig kvalitet eller foreligge på feil tidspunkt. Eller så kan det være at resultatene er ubehagelige å forholde seg til eller vekke motstand ved at de påpeker ting man ikke liker eller har lyst til å forholde seg til. Den rådende evalueringskulturen eller læringskulturen i organisasjonen kan også være avgjørende for om kunnskap etterspørres og brukes eller ikke. Så her har jeg prøvd å trekke frem fire begreper eller fire forutsetninger for bruk. Betydning, relevans, utførelse og kultur. Når jeg snakker om betydning, så handler det om evalueringenes betydning eller utvelgelse av evalueringstema og evalueringsobjekt. Evalueringene må altså angå de som skal bruke evalueringene og bruke anbefalingene. Relevans handler om blant annet at resultatene må foreligge på et relevant tidspunkt når det er behov for dem. Utførelse handler om måten evalueringene gjennomføres på, at de er uavhengige og troverdige.
og at de benytter en akseptabel evalueringsfaglig tilnærming. Kultur er de forholdene evalueringen skal foregå innenfor og fungere innenfor. Hvis organisasjonskulturen preges av en interesse for utvikling og læring, og for å vite hva som fungerer godt og hva som fungerer dårlig, er forutsetningene til stede for at evalueringer oppfattes som nyttige. Neste. Evalueringsprogrammet 2020-2022 er utformet i nær dialog med interessentene både i og utenfor bistandsforvaltningen. Vi har mottatt en rekke gode innspill, og vi har hatt møter og samtaler for å identifisere viktige temaer som vi tror vil være av betydning når evalueringene ferdigstilles. Det er altså dette programmet dere finner på våre hjemmesider. Det finnes også i trykket utgave, selv om ikke det er så relevant akkurat i dag. Neste. Vi har valgt tre hovedtemaer for dette programmet. For det første, det som kan rubriseres under tema næringsutvikling. Utvikling av og samarbeid med privat sektor er en stadig viktigere del av norsk utviklingspolitikk. Vi har nylig lagt fram en evaluering med kartlegging av hva næringsutvikling omfatter, og vi er i gang med, sammen med OECDs evalueringsnettverk, å utvikle en forståelse av hva blandet finansiering innebærer, og hvordan det kan evalueres. Vi vil også snart sette i gang en evaluering av programmet Fisk for utvikling, med et særlig fokus på fiskeristøtten til Afrika. Neste. Humanitær bistand og innsats i sårbare situasjoner er et område med økt oppmerksomhet i norsk utviklingspolitikk. Ikke bare en situasjon med en global pandemi, men det er også en stadig større del av norsk bistand som rettes inn mot Midtøsten, Sahel, Syria og andre sårbare områder og humanitære kriser. Vi har nylig lagt fram en evaluering av norsk innsats i Sør-Sudan, og er i sluttfasen av en evaluering av norsk arbeid i Somalia. Vi har også begynt forberedelse av arbeid med en evaluering av arbeidet med flyktninger og internt fordrevne i Syria-regionen, og en evaluering av Norges arbeid med kvinner, fred og sikkerhetsagenda. Neste. Klima og miljø forblir et av de viktigste satsingsområdene innen norsk utviklingspolitikk. Vi er i gang med en evaluering av privat sektors rolle i klima- og skogsatsingen, og vi planlegger evalueringer av sivilsamfunnsstøtten innenfor det samme området, og av Norges bistand til fornybar energi. Neste. I tillegg har vi evalueringer på andre områder som ikke kan lett plasseres inn under disse hovedområdene. Det er blant annet evaluering av Norges antikorrupsjonsinnsats og arbeidet med å konsentrere norsk utviklingspolitikk. Begge disse evalueringene er nå i sluttfasen og vil snart bli ferdigstilt. Vi har også begynt arbeidet med en evaluering av norsk innsats for inkludering av funksjonshemmede. Og vi planlegger en kartlegging av hvordan andre departementer bruker bistandsmidler, altså andre enn UD og KLD. I denne kategorien havner også det samarbeidet vi har internasjonalt, og den gode interaksjonen vi har med evalueringskontorene i en rekke FN-organisasjoner og utviklingsbanker. Samarbeidet her går på både å utveksle innsikt og kunnskap, og det å gjøre felles innsats for å bygge evalueringskapasitet i ulike sammenhenger. Neste. Uavhengighet, troverdighet og bruk er bærebjelkene i vårt evalueringsarbeid. Hvordan den enkelte evaluering gjennomføres er avhengig av formålet med evalueringen, hvem som skal bruke resultatene
og når de skal brukes. Alt arbeidet utføres under ledelse av evalueringsavdelingen, og med ulik grad av medvirkning fra eksterne konsulenter og fageksperter. Og i nær interaksjon med interessentene for å sikre bruk ved å fokusere nettopp på disse fire begrepene: betydning, relevans, utførelse og kultur. Så det var min innledende betraktning om evalueringsprogrammet og hvordan vi fokuserer på bruk. Og da går vi videre i talelisten til neste panelist, Bergljot Bakkelien. Vær så god, Bergljot. Tusen takk. Det overordnede spørsmålet med dette seminaret, det er hvordan man sikrer at norsk bistand er kunnskapsbasert. Jeg er ganske opptatt av at kunnskapsbasert er ikke alltid nok. Det er også nødvendig å gå et hakk videre og snakke om forståelse. Forståelse for hva som er rammebetingelser og forutsetninger for å lykkes der ute. For ikke å si forståelse for hvordan samfunnet man skal inn i fungerer. Jeg har i løpet av mine 30-40 år som evalueringsforsker jobbet primært med å evaluere tiltak som er besluttet et sted, og som skal gjennomføres et annet sted. Mye av det har vært vedtatt i et departement eller et direktorat, og har vært ting som skulle iverksettes i norske kommuner. Og noe har vært beslutninger som har vært tatt i Norad eller UD, og som skulle få konsekvenser i land langt der borte. Alt dette har vært tiltak som har vært velment. Ofte har det dreid seg om tiltak som har kostet mye, altså at det har vært mye penger involvert. Evaluering av sånne tiltak er selvfølgelig viktig. Og det er viktig at kunnskapen som kommer ut av evalueringen blir brukt. Men jeg er også opptatt av at det trengs mer kunnskap og mer forståelse før man går ut med bistanden. Eller før man setter i gang tiltak i norske kommuner for den saks skyld. Alt for ofte så setter man i gang ting uten å vite nok om det samfunnet som skal endres, eller som kanskje er kontekst for evalueringen og for endringen. For et par år siden så skrev jeg en artikkel om dette, og den ble publisert i Nytt Norsk Tidsskrift. Og konklusjonen i artikkelen, den ligger i en viss grad i titelen. Jeg kalte artikkelen «Den som sparker etter månen havner på ryggen». Og undertitelen var «Når beslutningstakere i Oslo vil skape endring i Kabul eller Kabulvåg». Det dreier seg altså om kunnskap før man går ut og gjør noe. Dessuten så dreier det seg også om bruk av kunnskap som har kommet fram gjennom evalueringer. Det er nemlig slik at det har vært en gjentatt konklusjon i mange evalueringer at det ville ha gått bedre dersom man hadde visst mer om det samfunnet en gikk ut i. Og selvfølgelig at en tok hensyn til den kunnskapen en hadde om det samfunnet. Når Kabul ble nevnt i titelen på denne artikkelen min, så var det fordi jeg var inspirert av evalueringen av den humanitære innsatsen i Afghanistan. Der var akkurat dette et viktig kritikkpunkt. For dårlig kunnskap om konteksten der ressursene skal brukes, er ikke noe nytt. Det har vært et tilbakevendende kritikk av norsk bistand helt siden fiskeriprosjektet i Kerala på 1950-tallet. Den gangen så var det slik at kunnskap om at uformelle strukturer og lokale skikker kunne skape snublesteiner, det var en ny erfaring. Men omtrent samme kritikken ble faktisk rettet mot den norske bistanden i Afghanistan 60 år senere. Der fant de som evaluerte at mottakerne manglet evne til å forvalte så store midler på formålstjenlig vis. I alle fall så ble det sagt det i evalueringen. En konsekvens av dette var at bistanden bidro til omfattende korrupsjon, selv om altså det å redusere korrupsjon var et av målene med bistanden i Afghanistan. Kunnskap om den konteksten man skal inn i dreier seg altså også om å vite hva som finnes
allerede av kompetanse blant mottagerne. Der har jeg selv opplevd at det kan sitte kompetente folk som ler av naive europæere uten alt for stor innsikt i lokale forhold. Den mistroen vi kan bli møtt med i fattige områder i sør kan selvfølgelig også skyldes at dette er land med en kolonifartid, og at det kan være vanskelig å skille de som nå prøver seg som velgjørere fra de som en gang var undertrykkere. Og det betyr at for oss så blir da kunnskap om landet og kulturen helt avgjørende. Ikke minst gjelder det i konfliktområder som Afghanistan, og også selvfølgelig Sør-Sudan, som der vi også helt nylig har fått en evaluering som tyder på at man også der tok for lite hensyn til politisk situasjon og rammebetingelser for øvrige. Carol Weiss, som har vært en av mine store guruer i evalueringsforskningen, hun var opptatt av at de tiltakene som skal evalueres, de har blitt unnfanget og de blir iverksatt i en politisk kontekst. Denne politiske konteksten tror jeg det er viktig at vi tar hensyn til, både når vi utformer tiltak og når vi bestemmer hvordan vi skal evaluere dem. Og det gjelder på en måte både stor og liten politikk, for å si det slik. I sin tid, for en del år siden, så jobbet jeg med å følge utfasingen av et stort og tungt NORAD-prosjekt i Monragla på Sri Lanka. På det lokale språket så het det at dette var et very remote area, og det var et fattig område. Og noe av det som NORAD hadde gjort i dette området, det var å bygge et sykehus. Det var behov for et sykehus, og sånn sett så var dette utvilsomt et bra tiltak. Men det som var problematisk, det var at når man skulle bekvinne og bemanne dette hospitalet med helsepersonell, så var det sånn at lankesiske leger, de ville ikke flytte til Monragla. Der var skoletilbudet til barna dårlige. De vanligste dødsårsakene var malaria og slangebitt. Dette var i grunnen ikke noe særlig attraktivt område å slå seg ned i. De ville heller tjene gode penger i Colombo. Kanskje var dette sånne ting som man burde ha tenkt på og sjekket ut før man bygget hospitalet. Kanskje kunne man bygget hospitalet på et sted hvor det var lettere å få doktorer, og så heller frakte pasientene, hva vet jeg. En annen del av konteksten som det kan være viktig å vite noe om, det er hva som finnes av andre bistandsprosjekter. Altså dette prosjektet som jeg fulgte i Monragla på Sri Lanka, det skulle altså fase ut. Og intensjonen var nok at nå skulle de i dette området klare seg selv. Jeg reiste rundt og intervjuet i flere omganger de som på norsk ville vært ordførere og rådmenn i kommunene i dette området. Og jeg spurte dem hva de tenkte om en framtid der NORAD hadde forlatt området. I begynnelsen så ble jeg sjokkert når veldig mange av de jeg snakket med sa «We must find another donor». Etter hvert så kom jeg likevel til at dette egentlig var en ganske rasjonell og fornuftig plan, sett fra deres ståsted. Det var faktisk ganske mange andre donorer som vaket rundt i landskapet og bød seg fram. Altså slike ting er en viktig del av konteksten som man kanskje bør vite noe om på forhånd. En konsekvens av manglende kunnskaper om situasjonen der midlene skal brukes, kan være at målene som settes i departement og direktorat i Oslo blir altfor ambisiøse. Det var et kritikkpunkt i evalueringen av innsatsen i Afghanistan. Norske myndigheter ville få mange ting på en gang, og prioriterte for mange innsatsområder. Urealistiske mål og høye ambisjoner kan også prege de målsettingene som lokalnivået utvikler selv, og selvfølgelig også de NGO-ene som søker om støtte til tiltak. Og verden er nå en gang slik at det er lettere å få støtte hvis man lover veldig mye. Men, som sagt, den som sparker etter månen kan havne på ryggen. En evaluering må derfor spørre om målsettingene er realistiske. Dessuten så må den ikke spørre bare om måloppnåelse. Ofte er det bedre å lete etter
noe som vi kan definere litt videre, altså konsekvenser av det tiltaket som skal evalueres. Det kan gi rom for at man kan finne både intenderte og ikke intenderte konsekvenser som kan være vel så viktig som bare å lete etter måloppnåelse. Jeg mener altså at det er viktig å øke kunnskapen og senke forventningene til hva man kan få til. Iverksetterne der ute har dessuten en nærhet til det som oppleves som akutte problemer. Og da kan virkemidler bli viktigere enn visjoner. De som har det største behovet for hjelp er dessuten også ofte de som byr på de vanskeligste rammebetingelsene for iverksetting. De aller fattigste landene mangler gjerne et styresett og et mottakerapparat som muliggjør effektiv bistand og utvikling. Når avstanden, både geografisk og på andre måter, er stor mellom de som tar beslutninger og formulerer mål, og de som skal iverksette, så kan mye gå galt. Når sentrale mål skal oversettes til lokal handling, så kan prosessen ofte bære preg av den viskeleken vi lekte som barn. Det var alltid spennende å se hvordan den setningen vi begynte med kunne forandre seg ganske mye når den var blitt visket fra barn til barn veldig mange ganger. Skal vi forebygge at for mye forandrer seg i denne oversettelsesprosessen, som slett ikke bare dreier seg om språk, så må vi ha kunnskap om rammebetingelser og kontekst der ute. Og det var det jeg hadde tenkt å si denne omgangen. Takk. Takk skal du ha, Bergljot. Da sender vi ballen videre til Ole Jakob. Vær så god, Ole Jakob. Tusen takk. Takk for invitasjonen til å være med for å snakke om et viktig og interessant tema. Jeg kom jo til dette fra et litt annet ståsted. Jeg jobber som forsker, har jobbet noen år i Utenriksdepartementet med utviklingspolitikk særlig. Men det er ganske lenge siden. Så dette er litt sånn blikk utenifra, tror jeg. Og for meg så er da spørsmålet om kunnskapens bruk i forvaltningen i realiteten et spørsmål om hva slags type kunnskap som anses som viktigst eller viktig for de som fatter beslutninger i da den forvaltningen det er snakk om. Evaluering er selvfølgelig én type kunnskap som er viktig i den sammenheng, og så er det mange andre typer kunnskap. Det kan være forskning, det kan være den enkelte byråkrats egne erfaring, hva kolleger vet, både hjemme og ute og så videre. Det dette koker ned til, tror jeg, det er det spørsmålet som Per Øyvind var inne på innledningsvis, nemlig at hva slags type kunnskap som anses som viktig, det vil avhenge av de mål som organisasjonen har, og den kulturen som preger den organisasjonen. Hvis man da ser på norsk utviklingspolitikk og norsk utenrikspolitikk, så tror jeg det er riktig å si at den er preget av å ha veldig mange forskjellige, og til dels i hvert fall potensielt motstridende mål. I en av evalueringsrapportene fra avdelingen fra i fjor om såkalte trust funds, så er det jo listet opp 6 eller 7 forskjellige mål eller begrunnelser fra norsk side for hvorfor man bruker slike trust funds. Det er bare ett lite eksempel på hvor mange forskjellige hensyn og mål som bakes inn i en og samme ressursallokering. Så er det selvfølgelig sånn at også i partnerland så vil det være mange forskjellige mål. Norge kan ha som mål å redusere fattigdom, men også være en god venn og hjelper eller alliert til henholdsvis Tyskland eller USA. Eller være synlig vis-à-vis multilaterale partnerorganisasjoner. Alt dette til sammen gjør at bruken av kunnskap vil være avhengig av de målene som fremstår som viktigst der hvor beslutningen fattes. Når det er tilfellet, og dette er en sånn strukturell betingelse, alle lands utenrikspolitikk må
må rett og slett være preget av mange forskjellige mål som ikke alltid internt konsistente, fordi de må svare på motstridende forventninger i sine omgivelser. Det gjelder særlig for små land. Jeg tror det koblet med den ideen om diplomati som i stor grad preger utenriksdepartementet, er med på å forklare hvorfor man fortsatt har en idé om generalist som veldig viktig, hvorfor det er sirkulering mellom stasjoner og ulike avdelinger, som gjør at relativt sett, sammenlignet med andre typer organisasjoner, så er det å ha bakgrunn fra og kunnskap om mange forskjellige saksfelt og regioner litt viktigere enn å ha dybdekunnskap. Dette har, tror jeg, enorme konsekvenser for hvordan ulike typer kunnskap eller empiri håndteres. Og det gjelder både for politisk ledelse, og det gjelder for hver enkelt saksbehandler i departementet for hva man nå skal gjøre. Fordi evaluering fra Norad kan si en ting, og så sier en kollega i Washington DC, i USAID eller i Verdensbanken noe litt annet. Og så er det et annet forhold som jeg tror er utrolig viktig, som Bergljot var inne på, og det er hva er det man genererer kunnskap om når det gjelder bistand og utviklingspolitikk? Jo, det er stort sett hvordan skal vi designe prosjekter i land som vi i utgangspunktet vet veldig lite om. En veldig nyttig eksersis der er jo å se for seg at du skal designe et prosjekt eller en intervensjon i Norge. Bård Vega kan sikkert si mer om hvor komplisert det er å navigere i et land som Norge uten å vite alle skillelinjer som går mellom partier og internt i ulike partier og på tvers av og internt i ulike interessegrupper i ulike regioner. Selv vi som mener å vite ganske mye om norsk politikk ville ikke vært i stand til, tror jeg, å designe et ganske godt prosjekt som skulle implementeres i Norge. Og da kan du da gange det med en ganske stor faktor når dette gjelder i utviklingsland. Det betyr at det vi kan forvente å ha som ambisjon når det gjelder effekten av ulike prosjekter, ikke minst evalueringen av de, må være på et tilpasset nivå. Og jeg tror dette er litt relevant for hvordan man tenker om evaluering, fordi fra mitt ståsted så er forskjellen på evaluering og forskning egentlig ikke så relevant. Det har mest å gjøre med hva slags type fokus man har. Når jeg leser gjennom en del av rapportene fra evalueringsavdelingen, så ser ikke jeg så store forskjeller, for eksempel i metodebruk. Det kan være forskjeller i teoretisk inngang og hvordan man formulerer spørsmål og målene, men på metodebruk og sånn, så er det, kan det i hvert fall være relativt lik. Men det jeg kanskje savner er en refleksjon rundt hvorvidt man kanskje burde vært spissere i inngangen til disse evalueringene. At man forsøker å svare på 5-6 spørsmål, mens man i en god forskningsrapport ville forsøke å svare ett spørsmål, og forsøke å finne ut hva er det viktigste spørsmålet vi skal forsøke å svare på her. Og så forsøke å finne indikatorer som egentlig ligger implisitt i de metodene dere allerede bruker, og forsøke å skru det sammen på sånn måte at man svarer på det man mener er det avgjørende spørsmålet for akkurat denne evalueringen. Og der tror jeg det både er gode nyheter og ikke fullt så gode nyheter i på en måte hele økosystemet innenfor hvilke evaluering og i og for seg også forskning opererer. Den gode nyheten er at det er så mye god forskning tilgjengelig som jeg tror med fordel Norad kan bruke enda mer aktivt og syntetisere i sine evalueringer. Jeg sier ikke at dere ikke gjør det, men i hvert fall de jeg har lest, så er ikke de så fremtredende som det kanskje kunne ha vært. Den litt mindre gode nyheten er vel at i
Jeg vet ikke om det så fremtredende i deler av utviklingspolitikken, men i hvert fall i veldig mye av forskningen på internasjonale organisasjoner, inkludert de som driver med utviklingspolitikk, så ser man en tendens hvor de organisasjonene som før ble ansett som autoritative, ikke lenger nødvendigvis det, hvor det nettverk av konsulenter og eksperter som opererer mer ut fra en markedslogikk som blir mer og mer viktigere. I privat næringsliv så snakker man ofte om thought leaders, snarere enn eksperter, som du også ser nå mer og mer i deler av utviklingspolitikken, hvor det ikke snakk om å basere beslutninger på grundig evaluering og kunnskap, men å komme opp med nye termer og ideer som man veldig flink til å selge. I USA dette veldig fremtredende, og det underminerer den relative betydningen, tror jeg litt, i hvert fall potensielt, av den type kunnskap som Norad og andre produserer. Så helt til slutt, litt om sånn egen erfaring med hvor jeg tror at, i den grad det relevant, hvor jeg tror at jeg har truffet når jeg har forsket og forsøkt å kommunisere det enten til Utenriksdepartementet, Norad eller andre. Og det har veldig mye å gjøre med timing, og veldig mye å gjøre med innpakking. Det veldig mye jeg og kolleger på NUPI andre steder som vi kan noe om som relevant, men hvis ikke man treffer en lydhør forsamling, så forsvinner det bare, fordi kunnskapstilfanget så enormt. Så det å si noe som litt nytt, og som fremstår som relevant for pågående diskusjoner nå, og ikke i fjor, ei heller om 3 år, fordi det blir også ofte lagt i en skuff, for det fremstår ikke som relevant her og nå. Jeg tror en implikasjon av det at innpakking og, som jeg sa i stad, spissing har ganske stor betydning. At det mer enn bare kvaliteten på det arbeidet som gjort, som nok viktig i å nå ut og bli tillagt vekt. Jeg tror jeg stopper det. Takk skal du ha, Ole Jakob. Da det til slutt blant panelistene, Bård Vegar. Vær så god, Bård Vegar. Tusen takk for det, og takk for hyggelig invitasjon, Per Øyvind, til å komme her til det som da ble et webinar. Jeg regner med metoden for å gjennomføre vil bli evaluert av evalueringsavdelingen, sånn at den kan tas i bruk både av resten av Norad og øvrige deler av forvaltningen i enda større grad i fremtiden. Jeg er jo på mange måter blitt en, nesten jeg vil si, en trenet bruker av kunnskap og evalueringer i ulike funksjoner, som du riktig sa, Per Øyvind, i mange år som politiker, og nå skal jeg være det samme som direktør i Norad. Og jeg tenker også til diskusjonene at jeg skal prøve å ta et sånt brukerperspektiv og kanskje kaste lys over en del av grunnene til at kunnskap, selv om den tilgjengelig, av og til ikke blir brukt eller etterspurt, og at det kan være interessant å diskutere dilemmaene, de mer delvis praktiske dilemmaene som oppstår. Men først så vil jeg ta et steg tilbake nå og spørre et ord om hva det egentlige problemet? For jeg tror jeg vil dele det i to. I mange tilfeller så det jo hvorfor ikke forskningsbasert kunnskap, evalueringer og annen type kunnskap blir tatt i bruk. Men jeg har også, synes jeg, opplevd mange situasjoner der spørsmålet like mye kan være at om vi hadde tilgjengelig presis nok kunnskap og nær nok til å ta i bruk i den daglige situasjonen som var der. For det veldig, veldig mange felt, det finnes jo knapt mangel på kunnskap om noen felt sånn overordnet i Norge eller i verden i dag. Men i mange av de konkrete avgjørelsene man skal ta, så det den kunnskapen du skal ta i bruk ganske presis, så jeg tenkte jeg skulle gi
to eksempler på det. Det ene var når man i sin tid, når Norge lovde å bidra med 3 milliarder årlig over lang tid til bevaring av regnskog globalt. Det fantes jo ikke mangel på kunnskap hverken om hvordan man skal utforme et bistandsprogram, og det fantes definitivt ikke mangel på kunnskap om hvor viktig regnskogen var for å binde karbon. Men kunnskap om hvordan du lager et globalt program som virkelig flytter regnskogsagendaen, som var det Norge trengte, det var det magisk med. Ganske enkelt, for ingen hadde tenkt på det før. Og det er den situasjonen du ofte står i da, som beslutningstaker. At du har en del av, du har mye basiskunnskap, men hvordan vi gjør det nå, der finnes det ikke den presise læringen, den må bli til underveis. Et annet eksempel som jeg husker godt, det var jo når Norge vurderte å gå tyngre inn både med bistand og militært i de betydelige konfliktene på det afrikanske kontinent i Sentralafrika og mot Vestafrika, i land som den sentralafrikanske republikk, Niger, Mali, Chad, innledningsvis. Da viste det seg at, riktig nok finnes det jo veldig mye kunnskap og nok forsknings- og fagfølgevurderte artikler publisert globalt, men forskningsmiljøene i Norge om enkelte av de landene, særlig det fransktalende Afrika, var ganske få i forhold til andre deler av Afrika. Så nærheten til kunnskapen, muligheten til å hente den inn på et møte, få den inn i en praktisk avgjørelse, var en del mindre. Likevel så tror jeg at dette riktige hovedbildet er at veldig ofte finnes kunnskapen, det er å kjenne til den og ta den i bruk og klare å omsette den til noe praktisk, som er hovedutfordringen. Og jeg skal dele mine refleksjoner i to, det er noen av det handler om noen trekk ved utenriks- og utviklingspolitikken som gjør den forskjellig fra resten av politikken. Begge de foregående har vært innom noe av det. Og så noen ting der jeg tror egentlig det er veldig like ting som er i spill. Det er kanskje særlig to ting jeg har opplevd litt over tid er forskjellig. Det ene er at i stort sett alle land og for alle jeg kjenner, så er jo utviklingspolitikken en del av utenrikspolitikken. Mer eller mindre. Og utenrikspolitikken har noe særlig ved seg i nesten alle land. Kanskje kan det tydeligst illustreres, synes jeg, at mens nesten alle felt og alle store ting man skal gjennomføre nå er underlagt utredningsinstruksen, så er ikke et stort bistandsprosjekt det. Og veldig mange store utenrikspolitiske vurderinger er ikke underlagt den samme typen kontroll og vurdering, fordi det er så tett knyttet til helt fundamentale forhold i nasjonen. Og vi aksepterer og forstår også at en del andre hensyn som hva andre land gjør og internasjonale posisjonering vil spille inn. Sånne hensyn finnes jo på mange andre felter, men der har vi i større grad på en måte sagt at vel, de må ha litt mindre betydning. At det er noen særlige forhold ved Nordland som gjør at kabelvåg er unikt. Det er det, men vi lar ikke deg spille inn i vår, liksom i vår beslutningsprosess på samme måte som noen særlige forhold ved 11. september som spiller inn på hvordan hva slags politikk og bistand vi fører i Afghanistan og forhold til allierte. Det andre som jeg tror, som ikke det her første har flere vært inne på med litt andre ord, men det andre har ikke vi fått så mye oppmerksomhet enda, og det har jo et særlig trekk ved budsjettstrukturen i utviklingspolitikken. Og det at man har, vi har hatt over tid nå, som har bred støtte, et system der det er bred enighet om at minst 1% av bruttonasjonalinntekten skal gå til utviklingsbistand. Du har enkeltområder som har hatt tilsvarende politiske løfter, men i liten grad med samme sånn politiske klarhet, at liksom pengene kommer uansett. Og det fører til er jo at i budsjettprosesser i regjeringen, hvis du er kunnskapsminister, miljøvernminister eller landbruksminister, så må du i budsjettprosessen slåss for hvert
enkelt av dine tiltak med det tilhørende beløp og få det gjennom I regjeringen. Før det så må embedsverket forberede det, argumentere for det, ta det gjennom hele løypa av de først de faglige og så de politiske prosessene gjennom Finansdepartementet. Mens den allmänna oppfatningen jo og har vært politisk riktig nok, det at vi skal gi 1% til, minst 1% til, til utviklingsbistand. Og det har mange fordeler ved seg, men det har nok også det ved seg at I større grad fungerer budsjettprosessen sånn at man i regjeringen blir enige om det, så foregår den omfattende fordeling internt I utenriksdepartementet og utenriksforvaltningen som Norad en del av I etterkant. Det en struktur man ikke har I praksis I noe annet departement I dag. Der det, ville det vært sånn, og man må forelegge det enkelte bistandsprosjekt, få det godkjent med sin bevilgning I regjeringen. Og en av de tingene som jo kan være interessant, selvsagt om man klarer å kombinere det her I større grad, så etter og ha den type faglighet og prosess I forkant på det nivået. Så tror jeg at det noen forhold som viktige og som mer allmenne, og det jo kanskje mer forhold knyttet til hvordan et politisk system og forvaltningen faktisk tar I bruk den kunnskapen og klarer å implementere det. Og du, Per Øyvind, du innleder med å ta opp fire begreper, og jeg skal snakke om, det til dels overlappende, men jeg skal snakke kort om tre andre, og det kultur, system, og organisering. Og der tror jeg enten man I en organisasjon som Norad, eller I utenriksdepartementet, eller en annen organisasjon som skal ta I bruk kunnskap et annet departement, eller I et politisk system som Stortinget. Så min erfaring personlig at det som trolig aller viktigst kulturen. Om du har klart å etablere en kultur der menneskene som jobber der og systemet der oppfatter det som sentralt å ta I bruk og lære av nye ideer og kunnskap som kommer inn. Og la meg prøve å bryte det opp til noen kulturtrekk jeg tror viktig. Og et som jeg mener avgjørende viktig, det faktisk å ha en endringsorientering I kulturen. Fordi det ligger I veldig mye etablert kunnskap eller en evaluering, at den veldig ofte vil komme over noe som kan gjøres på en bedre og annerledes måte enn man allerede har gjort det. Og jeg synes jeg har sett veldig mange ganger I forvaltning og politikk og mange steder og mange organisasjoner, hvordan organisasjoner ofte blir mer knyttet til virkemidlene og den konkrete måten man gjør ting på, enn det som egentlig var det overordnede målet man skulle nå. Økonomiprofessor Kalle Moene, han I et foredrag han holdt for mange år siden om venstre, så han brukte han begrepet virkemiddelradikalisme, der hans poeng var at man knyttet seg til enkeltvirkemidler og standpunkter. Men jeg synes jeg har sett det samme liksom, veldig jevnt over, at vi knytter identitet og oppnåelse til at vi har etablert en rutine eller en måte å gjøre ting på, I stedet for å knytte det til det overordnede målet, og så ha en veldig sånn nysgjerrig måte å tenke på, kunne vi brukt et annet virkemiddel eller justert måten vi gjør det på for å nå det målet vi egentlig enige om. Et annet viktig kulturtrekk det jeg kaller diskusjonslyst. Det jo veldig ofte fristende å tenke sånn, ok, kanskje vi bare får gjort det her nå, nå må vi bare få gjort det. Og ganske mange ganger langt ut I et møte, så kan vel det fleste av oss ha den sterke følelsen, ah, please, nå må vi bare gjøre det. Jeg tror likevel, den interessen for det nye, for å diskutere, for å se på hvordan ting kan gjøres på en annen måte, for å høre om noe annet, noen som gjorde noe annet og bedre, den ekstremt viktig. Og den kanskje også et trekk ved kulturen som du bare kan få til å skape gjennom, I hvert fall hvis det skal være en helhetlig kultur, gjennom ledelse på ulike nivåer. Det må synes, det må belønnes, det må aksepteres den diskusjonslysten
prioritere å dra på et seminar, snakke med en forsker, sette seg inn i noe, gi verdi at det gjøres. Og et tredje kulturtrekk er det jeg vil kalle å gjøre det felles. At det ikke blir, at det ikke kunnskap og læring er noe som er det bare ansvar for hver enkelt medarbeider på sitt felt, men noe som er et ansvar i fellesskap i organisasjonen. Nå skal jeg bare runde opp i Røyvind med å si at med to ord om det siste, systematikk, et system for å ta i bruk evalueringer og kunnskap og læring, jeg tror er en viktig del av den gode organisasjonen å ha. I din bok om evaluering som du ga ut ganske nylig, så gir du et interessant eksempel selv fra UNICEF, som har etablert et system for å tracke hvordan, hva skjer med evalueringer som er gjort, og som hadde læringspunkter. Blir de konkret tatt i bruk i de ulike prosjektene UNICEF setter ut i livet? Det var en interessant og systematisk måte å jobbe på. Og det siste er å organisere seg på en måte som har noen som har tydelig ledelse om å ta i bruk kunnskapen. Mange steder jeg har vært, så har jeg sett at du klarer ikke å få til god bruk av kunnskap hvis ikke det oppleves som viktig for hele organisasjonen og for ledelsen. Men det er også å ha noen drivkrefter for det. Noen som har et unikt engasjement og drar det. Enten det er gjennom, som jeg hadde i kunnskapsdepartementet, en egen avdeling som hadde spesielt ansvar for det, eller i Stortinget, der det ble opprettet en utredningsavdeling som fungerte som en driver ofte for det inn mot partigruppen og så videre, så tror jeg det betyr noe. Takk for meg så langt. Takk skal du også ha. Da har vi altså lyttet til tre refleksjoner om bruk av kunnskap. Og nå skal vi over i den delen av webinaret som handler om interaksjon med dere drøyt 100 personer som er deltakere. Så da, dette er jo et forsøk for oss alle sammen. Men jeg ser at det har kommet to spørsmål så langt. Og nå skal vi prøve, nå tre spørsmål. Jeg lurer på om vi kan begynne med det veldig konkrete spørsmålet til Bergljot. I kriser er kunnskapsbasering av beslutninger under press. Hvordan unngår man velmente med fryktbaserte beslutninger i en krisesituasjon? Kan du svare på det, Bergljot? Det var et vanskelig spørsmål å svare på. Jeg tenker at spørsmålet er, det ligger en slags virkelighetsoppfatning i dette spørsmålet, som dreier seg om at det kan eksistere kunnskap som kan være slik at det kan gi oss klare retningslinjer på at gjør vi sånn, så går det slik, og gjør vi slik, så går det sånn. Og når vi, sånn kan det være i naturvitenskapen, men her snakker vi om samfunn og mennesker som gjør ofte uforutsigbare ting. Og da tenker jeg at veldig ofte så vil det ikke være den type kunnskap vil ikke eksistere, eller vi vil ikke kunne bruke den. Altså, verden er jo slik at vi vet at når det gjelder bruk av kunnskap fra evaluering og fra forskning, så dreier det seg veldig sjelden om instrumentell bruk av kunnskap innen samfunnsvitenskapen. Det dreier seg vel så ofte om konseptualisering, altså studier som hjelper oss til å stille de rette spørsmålene, til å sette ord på ting, altså den type ting. I mitt innlegg så prøvde jeg å si noe om betydningen av ikke bare å ha denne kunnskapen som noen ganger til og med man ønsker er kvantifiserbar, men at vi ønsker oss en forståelse av hvordan verden er der ute. Og jeg tenker at den beste måten å forebygge feile beslutninger på, som blir velment tatt i en fryktsituasjon, det er at vi allerede har opparbeidet en forståelse av hvordan verden er og hvordan konteksten er der denne beslutningen skal virke.
Det var kanskje ikke det veldig sånn instrumentelle, vi gjør sånn og slik svaret, den som spurte ønsket seg, men det det beste svaret jeg kan gi. Utmerket. Nå har jeg lyst til å fordele et spørsmål til Bård Vegard og et til Ole Jakob. Det første som står på den listen, har man vurdert å innføre en benchmark for alle bistandstiltak man evaluerer, der ingen tiltak skal støttes om det lavere forventet effekt enn benchmarken? Altså, finnes det et nivå alle tiltak må tilfredsstille for å kunne bli godkjent? Hva synes du om det, Bård Vegard? Altså, jeg er vel nølende til om det kan finnes mange, i hvert fall, eller omfattende benchmark liksom på tvers. Husk at utviklingspolitikken og utviklingssamarbeid er ekstremt komplekst, fordi sant, det går over mange av de vanlige departementenes virke, og over ekstremt mange land. Men om man i noe større grad enn i dag skulle ha noen standardiserte metoder for å utrede det, det jeg vil si et mer nysgjerrig på. I stedet nevnte jeg utredningsinstruksen. Den er jo et forsøk på det, og kanskje ikke direkte mulig å ta i bruk, men særlig i de ganske mange tilfellene der det egentlig er god tid, der det er mulighet å gjøre grundige vurderinger, vil ikke utelukke at man i større grad skulle gå i den retning. Nei, ja. Kan jeg bare legge til at i noen utviklingsbanker så har man utviklet en metode for evaluability av nye tiltak. Og det er en... Det er ikke en benchmark som gjelder for alle, men det er en vurdering av det enkelte tiltak, om det på en måte tilfredsstiller grunnleggende forutsetninger for å kunne gjennomføres. Så det er en annen måte å nærme seg dette spørsmålet på. Hvis jeg, Per Øyvind, kunne bare legge til en kort ting til mitt eget svar, så det vi har, som jo vi skal ha på alle prosjekter, det er jo det vi kaller et resultatrammeverk. Altså et rammeverk som skal gjøre det mulig å si noe om hvor godt vi oppnådde det som var resultatene. Og det er jo på, det vil si på mikro, eller på iverksettingsnivå, til en viss grad et svar på det. Altså du skal på forhånd, vi jobber ofte ganske mye med den enkelte aktør da, om hvordan de skal kunne lage et prosjekt som faktisk er målbart, ha fornuftige mål, og hvordan vi skal kunne følge det og etterprøve det i tillegg. Men spørsmålet er da kanskje her om man, før man i det hele tatt vedtar det politiske satsingen, skulle ha noe lignende, som man jo har på veldig mange andre store områder i samfunnet. Så det skal utredes før det overhovedet kan godkjennes og politisk vedtas. Det er et spørsmål om dette med om hele webinaret blir filmet, og det gjør det. Så vi skal finne en måte å legge det ut på. Vi vet jo av erfaring at det er litt ulike muligheter til å, eller vi vet at systemene våre faller litt ut og inn, og at det er en stor belastning på nettet generelt, men vi skal altså se hvordan vi kan legge det ut. Et spørsmål til deg, Ole Jakob. En strategi for å øke sannsynligheten for at kunnskap brukes, er å dele resultater og ideer med oppdragsgiver eller beslutningstaker underveis. Er det noen motargumenter mot denne strategien når dere gjennomfører forskning eller andre evalueringer? Fra mitt perspektiv, nei. Det er ingen vektige, i hvert fall, motargumenter. Så det, vi gjør det mer og mer, av flere årsaker. Det ene er jo at det er nyttig for oppdragsgivere, de som har finansiert forskningen, eller
potensielle brukere av den forskningen og få vite litt hvor man I prosessen, men det også ekstremt viktig fra et forskningsperspektiv å få forslag og input fra folk som sitter på annen type informasjon og empiri enn det man selv sitter på. Så det å ha sånne møter hvor man legger frem dette foreløpige funn, dette har vi funnet ut, fra vårt perspektiv I hvert fall en veldig, veldig fin måte for å sikre ekstra læring på vår side, men også å forankre på den andre siden. Så det et spørsmål som til meg, altså hvordan evalueringsprogrammet forventet å bli påvirket av COVID-19? Og det en diskusjon som vi har både I vår evalueringsavdeling og internasjonalt med kolleger i andre land og I utviklingsbankene og I FN-organisasjonene. Og vi skal ha et webinar om dette senere I uken. Med de samme om dette. Men det klart at det har en påvirkning på vår mulighet til å reise for øyeblikket, men også ha møter med enkeltpersoner. Så det klart at vi må tilpasse gjennomføringen av evalueringsprogrammet til den situasjonen vi I. Kanskje dette også har noen fordeler. Kanskje det vil bli mer klimavennlige evalueringer som kommer ut av det. Men det klart tilgangen på kunnskap og informasjon variabel med bruk av andre metoder enn de som innebærer å treffe hverandre. Men det klart det er nødvendig å tilpasse programmet til den situasjonen vi I. Når det gjelder det andre spørsmålet fra samme person, hvordan skal vi sikre at slik kunnskap om pandemier blir brukt? Og der det også et arbeid på gang I å samle kunnskap om tilsvarende situasjoner som også kan, eller tidligere situasjoner som kan hjelpe oss i den situasjonen vi nå I. Nå begynner spørsmålene å renne inn her, og vi har cirka ett minutt igjen. Så jeg tror jeg bare spør Bård Vegard, det en del spørsmål til deg om dette med utredningsinstruksen og bruk av den I Norad-sammenheng. Kan du si noe om det I løpet av 30 sekunder, så det vel omtrent det vi rekker. Jeg ba vel nesten om det på en eller annen måte, men jeg tror jeg får svare litt formelt at det ikke noen endring på gang der, og at det overhovedet ikke vi som kan beslutte om vi skal ta I bruk den. Det var mer en interessant observasjon, og man kan jo tenke seg at vi kan i forvaltningen vurdere hvordan vi enda bedre kan lage systematiske krav til utredning på forhånd og før vedtatt politikk på det feltet. Eller så tror jeg altså at det også mye å gå på I de aller fleste organisasjoner på det med systematisk bruk, kultur, organisering, systemet for det som jeg nevnte før. Da vil jeg gjerne ha opp alle panelistene så vi kan alle se alle som har deltatt. For nå går vi inn I avslutningssekvensen av dette. Så får du opp Kjersti eller der ja, der vi alle sammen. Så da det altså det vi rakk I løpet av denne timen. Jeg synes dette var veldig spennende og gode innledninger fra dere alle sammen. Gode refleksjoner. Ikke så veldig ulike hverandre. Vi opptatt av mye av de samme aspektene når det gjelder både å bruke kunnskap og tilegne oss kunnskap. Det vel riktig å si at det finnes mye kunnskap, men hvordan vi bruker den og hvordan vi gjør den tilgjengelig det som den store utfordringen i vårt system. Så da vil jeg takke dere, Bergljot, Ole Jakob, Bård Vegard,
og jeg vil takke alle dere som har fulgt dette som webinar. Jeg synes dette har vært en spennende erfaring, så det blir helt sikkert ikke siste gang vi inviterer til webinar. Takk skal dere ha, alle sammen.